Tusen takk for det. Jeg må innrømme at dette en av de samtalene i løpet av Arendalsuka som jeg som skal lede, som jeg kan minst om. Fordelen med det at da kanskje det noen andre i rommet her som ikke spesialister. Faren for det kanskje lik null, siden vi på Arendalsuka. Men jeg skal i hvert fall prøve å lede oss gjennom denne samtalen og en samtale med 2 politikere etterpå. Mitt navn Kim Gabrielli, som ble sagt i stad. Jeg leder da FNs organisasjon for bærekraftig næringsliv her i Norge. Og selvfølgelig dette ekstremt relevant for oss også. Og så tror jeg kanskje vi må minne om, for det glemmer jo ekspertene selv, og de som her oppe, hva nå egentlig digital bioteknologi? For det høres ut som noe som ikke har noe med noen av oss å gjøre. Det jo et veldig sånn fremmedgjørende ord egentlig, men vi snakker her om landbruk, helse, industri, havbruk, ikke sant? Her det store datasett som kan tas i bruk over hele fjøla. Så jeg tenker at det viktig å minne oss på, og at dette selv om ikke liksom, hele Norges befolkning her, eller i Arendalsuka, så det viktig at vi har disse samtalene. Så da skal jeg ta og be panelistene om å komme opp. Da har vi Anne Kjersti Falvik, som områdedirektør, næringsutvikling og nyskaping i Forskningsrådet. Vi har Stine Fiksdal, administrerende direktør i VIS, eller Vestlandets innovasjonsselskap. Monica Larsen, seniorrådgiver med ansvar for forskning og utvikling og næringsutvikling på legemiddelområdet i legemiddelindustrien, LMI. Vær så god. Og så har vi Ellen Marie Forsberg, administrerende direktør og seniorforsker i Norshus. Gi dem en god, skikkelig applaus. Jeg skal da prøve også, som jeg kan komme litt nærmere uten at det blir problemer med mikken her. Det går greit, ikke sant? Ikke noen problemer her. Så bra. Nå har vi jo hørt, vi har fått en innføring egentlig, en ganske god innføring i hva vi står overfor. Men jeg har likevel lyst til å spørre deg, Monica, hva de store fundamentale gapene da? Hva tenker du? Virker dette her på? Ja, vi hører deg godt. Jeg må bare først si at jeg berømmer at dere har satt i gang et sånt initiativ, fordi at Norge som land, vi har investert ganske mye forskning på dette feltet over mange år. Det har vært et av Norges største offentlige forskningsfelt, og vi har fått veldig lite ut av det i form av verdiskaping. Så det har jo våre naboland undret seg på, at vi har samme offentlige bevilgning til proporsjonalt da, som våre naboland på dette feltet som de har, og så får vi liksom mye mindre igjen. Så vi ligger etter, det du sier, sammen med de andre? Ja. Og det som jeg ser også, at det som kjennetegner dette med investeringer, at i tillegg til de offentlige bevilgningene, så har vi sammenlignet oss med 2-gangeren, altså 1/3 offentlig og 2/3 av pengene som går inn i denne sektoren fra privat sektor. Så det mangler. Så det ett element som ikke denne rapporten har adressert, at 2/3 av ressursene som våre naboland disponerer for innovasjonsprosessen, de mangler vi i Norge fordi at de private ikke på banen. Så jeg skulle ønske at dere også hadde adressert litt mer hva skal til for å utløse den investeringsviljen som der. Fordi i hvert fall jeg representerer legemiddelindustrien. Så jeg bare si noe om hvorfor dette viktig da. Så vi, hele businessmodellen går på et partnerskap med akademia fra forskning gjennom utvikling til et marked for å realisere ny innovasjon til pasienter og til markedet. Og derfor så Nå må jeg kutte deg litt, for vi må komme litt videre, så du får ordet tilbake hvert øyeblikk. Men vi har tatt med oss, jeg tror de fikk med seg poenget her, om hva det viktig å se på. Stine, jeg har fått høre at det noe som heter, eller hørte jeg nå i sted, Technology Transfer Offices. Denne TTO-prosessen, det må du nesten forklare oss litt. Hva dette, og hvordan kan vi bruke den i dette arbeidet? Ja, takk. Og først og fremst vil jeg også si at jeg berømmer det arbeidet som gjort. Det tilsvarende gjort for teknologioverføringskontorene for å kartlegge prosessen. Hvordan kan vi få mer forskning ut i Ja, for TTO, det sånn noen kontorer. Teknologioverføringskontorene, vi har ansvar for å videreutvikle forskning fra et forskningsprosjekt
for å komme ut i verden i produkter, tjenester eller løsninger i samfunnet. Så da vet alle i salen hva TTO står for, så det veldig godt, da forstår vi det. Ja. Men ja, funnene, hva hemmere, fremmere, muligheter, utfordringer? Ja, for det vi gjorde, vi kartla prosessen for alle 11 TTO-er i Norge. Fikk kartlagt på samme måte som man gjorde i Digitalt Liv, så jobbet vi systematisk med å kartlegge prosessen og se hvordan kan vi bli enda bedre på dette. For det helt åpenbart at vi har masse å hente. Det sies her, vi får alt for lite ut av dette. Og der et par ting, jeg skal være veldig kort, men der et par ting som vi så på det strukturelle, det som ble pekt på fra Digitalt Liv helt i starten, dette med insentiver, hva det som motiverer forskere til virkelig å ønske å få gå gjennom et kommersialiseringsløp. Og der trenger akademia mer finansiering. Det skal jeg komme tilbake til når vi skal utfordre politikerne. Det andre handover fra akademia over til TTO-ene. Det at vi får gode overleveringer, og at vi jobber sammen om det. Veldig fint. Jeg prøver å få det så vi får litt dynamikk her. Så Anne Kjersti, et av funnene behov for økt spesialisering for å få det til. Altså, vi har jo snakket om, ikke sant, i verdikjedene, en del av verdikjeden spesialiserer seg på det. Men det mulig å også få det til med en sånn type, hva heter det, transdisiplinær, eller altså det samarbeidet på tvers? Det mulig å få til den kombinasjonen av de to? Jeg tror alt vi ser nå, og som Stine har vært inne på, og både Trygve og Arnoldo og Alexandra viser veldig modning i dette feltet. Og da det å kombinere spiss dybdekompetanse med øvrig kompetanse som må, og it takes a village to raise a child. Du tar en landsby og mange kapabiliteter og innsikter og går fra en idé til en produkt eller tjeneste. Og det må modnes, og derfor, og i forenklingens øyemed, så viser jo Arnaldo, det sitter en forsker, skal ut. Men ofte så det et behov der ute som skal inn. Så det samspillet. Så jeg tror en modning av et felt innebærer at aktørene ser at de må samarbeide med andre. Og det ingen motsetninger. Det name of the game. Og jeg er veldig glad for at vi kom til det punktet nå. Og derfor tenker jeg også at de ekspertene som må inn i pilotene, de må være eksperter på forretningsutvikling, de må være eksperter på utvikling. Altså det mange ting som må til her, og jeg tror det ikke et must. Men hvordan legger dere til rette for det nå i Forskningsrådet? Da? Kommer det noen nye... Det som er veldig spesielt med dette prosjektet her, det jo, som vel også sagt fra de som har fått pengene fra oss, det et ekstremt stort beløp inn i en svær, nødvendig, men ganske risikovillig løp. Så vi helt avhengige nå av at Digitalt Liv Norge med sin klokskap jobber sammen med institusjonene sine, med de øvrige aktørene i økosystemet, og eksplorerer dette. Og vi gjør dette for vi trenger å eksplorere og se hvordan vi kan få mer verdi fra livsvitenskapsforskningen enn det vi har fått. For Monica har helt rett. Så vi kaster liksom ut et nett litt bredt nå, og så tror jeg at alle vi som er inne her, vi må bruke innsikt og læring fra andre felt og ta med oss inn i det. Det har jeg tro på at vi får til. Ellen Marie, hva deres take i Norsk institutt for bærekraftsforskning? Nå har du hørt alle de andre, så nå gir jeg deg et åpent spørsmål for å se litt liksom, hva vil du trekke fram, rett og slett? Ja, egentlig så jeg vel her mest fordi at jeg forsker og har vært i lang tid på ansvarlig forskning og innovasjon, som dypt integrert i nettopp Digitalt Liv, og har blitt bedt om å si noe om liksom, spenningen mellom ansvarlig forskning, innovasjon og patentering. Fordi ansvarlig forskning og innovasjon går på å få samfunnet inn i forskningen, samfunnsverdier inn i forskningen, dele forskning, åpen vitenskap og så videre. Samtidig så det den der forventningen om at man skal patentere, og at det nødvendig. Og jeg har prøvd å se policydokumenter også fra Forskningsrådet om hvorfor dette så viktig, for det må vi virkelig det. Det som viktig vel at verdiskaping, det å få teknologi som hjelper oss til å løse samfunnets problemer, og det slett ikke sikkert at det patentering som mest effektivt for å oppnå det.
Patenter kan selges og gi masse penger, men det er jo ikke egentlig skattebetalernes oppgave å sørge for at noen blir rike. Så det må være viktig å se på hvorfor skal vi patentere hele tiden? Og det er noen store problemer med patentering også, blant annet brede patenter som hindrer innovasjon downstream. Mange steder er det et lappeteppe av patenter som er veldig vanskelig å navigere i, særlig for startups og sånn, så det er vanskelig å forstå. Veldig ressurskrevende å finne det ut og gjøre det selv. Men er dette parallelt i andre land, eller er Norge liksom mer patenterende enn andre land? Nei, dette tror jeg er generelt. Så jeg har lyst til å utfordre også politikerne på det med liksom, hvorfor må vi patentere? Hva er det som er så viktig med det? Har vi et velfungerende patentsystem nå som hjelper oss i å få den verdiskapingen og innovasjonen som vi trenger? Men så klart kan du si at ja, men det er fint å patentere, men du kan gi bort patentet gratis, det er mulig. Eller man kan dele det på mange ulike måter. Man kan lisensiere gratis, man kan ha patent. Kan du komme litt tilbake til den diskusjonen om liksom open source, eller hva som i det hele tatt er mulig da, ikke sant? I et sånt... I dette utviklingsløpet. Men jeg har lyst til å ta tak i det som vi egentlig begynte med, og det er hva kan vi lære av våre naboer da? Hvem har lyst til å liksom plukke opp den ballen? For jeg tenker at her sier vi at de er mye flinkere enn oss, de får mer effekt for de pengene som de bruker. Da regner jeg jo med at noen har tenkt, da kan vi skjelle til våre naboer. Jeg ser du gjør deg klar. Kjør på. Ja, vi har jo brukt våre naboland og sett dem gjennom mange år, og det er mye vi kan lære av dem på forskjellige ting, men jeg vil ta det der mer industrielle perspektivet. Og det som har vært attraktivt for industrien med våre naboland, å investere og bidra til å fremme innovasjonen, er at vi har sett at der har det vært en mer tydeliggjøring av spissene. De har hatt en eksellent forskning. De har blitt løftet mye sterkere fram og heiet på enn i Norge. Når du sier spissene, så mener du virkelig de som leverer de bedre? De skikkelig gode miljøene har de liksom ikke bare promotert sånn akademisk merittering, men også brukt det i et sånn industrielt, innovativt promoteringsløp. Det er en ting. Og det andre, det har jo også bidratt til en annen kultur inni institusjonene, hvor det har vært mer legitimt å bli løftet fram og premiert som en innovatør, entreprenør, enn akademiker. Og så er det noe med å ha den der verifiseringsfasen, at institusjonene kan beholde innovasjonsprosjektene lenger innhold, sånn at de er mer modne når de kommer ut i tidlig fase i T2-ene og skal be om eksterne penger. Da er de i Norge veldig, veldig ferske, umodne. Vi har vært flinke til vi skal kommersialisere det, og så står de der og er litt sånn det er ikke noe for å investere i, og det gjør det veldig vanskelig og problematisk og bidrar til mye død i den fasen. Så det var bare 2 viktige poeng jeg ville ha fra. Anne Kjersti, og så... Ja, altså, det er alltid spennende å se til våre naboland, og liksom jeg i min rolle jobber som evaluator i våre naboland, og på noen områder så ser våre naboland veldig til Norge, det må vi bare si. Så litt avhengig av hvilke felt det er, men jeg tror på en måte det er noen forutsetninger som må på plass. For våre naboland har hatt mye mer industrielt fokus og mye mer strategisk forsknings- og innovasjonsfokus på life science. Life science-næringene har vært hjørnesteinnæringene, eksportnæringene og de som bringer inntekter til staten i våre naboland. Så det har vært mye mer strategisk fokus. Så det som jeg tror vi er i ferd med å gjøre nå, det er å profesjonalisere hele økosystemet, også på livsvitenskapsfeltet. Derfor har vi kastet ut nettet og liksom tenker vi er villige til å understøtte de som er able og willing til å prøve å profesjonalisere dette. Og jeg tror vi har vært i ulike debatter, flere av oss, og noe av det som ble sagt i går et sted, var altså de ufinansierte, fantastiske ideene. Vi må ikke være naive og tro at en stipendiat eller en professor er den som kan vurdere om ideen er fantastisk. Det må andre også være med å vurdere. Så vi må på en måte åpne opp for at, akkurat som dere sier, industri- og finansverdenen er mye tidligere. Man bygger lange relasjoner og bygger mer stødig slik som vi har gjort på andre områder. Skal jeg snart gi ordet til deg, Siden? Da kan dere andre begynne å tenke på hva dere vil utfordre politikerne på. Dere får da bare en kort replikk, sånn at vi får opp politikerne før de etter hvert må
å gå, men Stine på den andre land, og så går vi over på andre land, og hva trenger vi? Fordi at i Norge så ligger vi veldig langt bak når det gjelder privatkapital og det å investere i denne typen prosjekter og selskaper. Vi har tidenes lave rente. Vi har sånn sett det har gått så det griner i Norge. Likevel så klarer vi ikke å mobilisere. Det vi trenger spesielt for denne type prosjekter, biotek, det lange investeringer. Det ikke alltid bare pengene som det som interessant. Det alt det som følger med pengene. Det kompetansen, det teamet, det hele strukturen rundt. Så vi trenger å bygge opp gode finansieringsordninger, også når vi kommer ut på vekst og skalering. Jeg tipper at politikere synes det bra at det ikke bare et spørsmål etter mer penger, men at det også strukturer rundt. Men skal vi ta en kjapp, det liksom en utfordring for hver av deres, ikke noe lange nå, for at tida løper litt fra oss, så hvis du begynner, så tar vi bare... Ja. Nei, jeg har jo allerede nevnt det, og det patentpolitikk næringspolitikk, og internasjonal politikk også. Og det å ta en ordentlig politisk diskusjon omkring hvordan vi ønsker å utforme den i Norge og påvirke den i Europa. Det det ene, og det andre at det også koblet til forskningspolitikken, og ikke minst langtidsplanen for forskning og høyere utdanning som skal oppdateres nå. Hvor man bør bygge kompetanse. Hvordan kan man bygge kompetanse på ansvarlig patentering og lisensiering? Yes, neste. Man bør etablere innovasjonskontorer, hubber internt på institusjonene. De må få krav om det som en del av handlingsplanen og innovasjonsmandaten vi har fått. Punkt 2, det når det kommer ut av universitetene videre, så mangler vi skalerings-, produksjonsinfrastruktur. Altså Jeg har mottatt. Ja, neste. Sorry at jeg må være litt frekk her, men sånn kommer vi videre. Men også var det en felles nasjonal ambisjon for hva man vil med kommersialisering av forskning. Hvor skal vi, og ikke minst sørg for at man ikke sparer seg til fant, at ikke det blir sånn at hestene bites når krybben tom. Vi nødt til å satse på dette, så at det kommer en skikkelig satsing nå. OECD klar på det, perspektivmeldingen klar på det. Vi trenger virkelig mer forskning ut i samfunnet, så skikkelig krafttak nå. Ok, neste. Jeg tror at vi skal klare å løse problemene hvis vi får til 2 ting. Det ene tydeliggjør universiteten eller akademias rolle for innovasjon og verdiskaping. Og det andre, snakk livsvitenskapene tydelig inn i det grønne skiftet. Da faller alle disse tingene ut av løsningene, for det har vi gjort på veldig mange andre områder. Så det kan vi også gjøre på dette. Hvis vi får det tydelig strategisk, både innovasjonsrollen til akademia og livsvitenskapene del av det grønne skiftet. Da gir vi dem en skikkelig applaus, så skal de komme tilbake hvert øyeblikk. Da det supert om Even Rød fra Helsekomiteen, Arbeiderpartiet, kunne komme opp hit, og Alfred Bjørlo fra Næringskomiteen Venstre. Velkommen skal dere være. Nå skal jeg være ganske grei, for jeg skal ikke begynne med noen vanskelige spørsmål. Jeg skal rett og slett spørre hva dere har lyst til å ta tak i av det dere hørte, så kan vi gå gjennom. Jeg har prøvd å skrive ned oppfordringene. Vil du begynne, Alfred, og så går vi til Even? Ja, det kan jeg godt gjøre. Det veldig mye å ta tak i. Spennende. For å begynne litt sånn helt overordnet da. Så det jo, Norge har vært et annerledesland i Europa på veldig mange områder. Og en av de greiene det har gitt seg utslag i, at vi har levd så godt på særlig olje og gass og petroleum i veldig mange år, at vi har på en måte hatt råd til å forsømme aggressive strategier for næringsutvikling og bedriftsbygging på veldig mange andre områder, inkludert livsvitenskapere. Jeg akkurat så det ikke meg ut av en biolog selv. Jeg sliter enda med ordet livsvitenskap. Og det 90% av norsk folk. Det dette av når dere snakker om livsvitenskap. Men hører jeg en selvransakelse fra tidligere regjeringspartner her om at ikke man har gjort nok? Jeg vet. Jo, definitivt. Men dette har pågått i veldig mange år, uansett hva regjeringen som har sittet. Men hovedpoenget nå vi inne i en tid der dette vil og må endre seg veldig raskt. Det gjør det over hele Europa, det må gjøre det i Norge også. Vi må leve av et helt nytt sett av næringer etter oljen. Det sett av næringer mye mer mangfoldig enn i dag, og da vi avhengig av å lykkes også i helsenæringene, i kommersialisering rundt helse, biologi, landbruk, fiske, life science, alt som ligger her. Det vi helt avhengig av å lykkes i. Og da tror jeg også på det å legge de store strategiene på at nå må vi faktisk legge virkemiddelpakkene. Vi gode, vi har masse gode forskningsmiljø på det.
husk på at ta helsenæringene som ett døme. I både Danmark, Sverige og Finland helsenæringen en av de 3 største næringene. I Norge det vel knapt nok på topp 10. Og mye av det samme har vi i de andre næringene også. Det betyr vi har ikke strategien på det. Vi må trappe opp forskningsinnsatsen. Vi må få på et helt annet trykk på kommersialisering, bygging av sterke klynger. Og det initiativet som tatt her, tror jeg en superviktig del. Og det var vel nesten en lissebassing til helsekomiteen, Even. Helse må opp og frem, men du skal også få den generelle muligheten først, altså. Ja, det ingen tvil om at helsenæringer har en posisjon i den omstillingen vi må igjennom, og jeg enig i virkelighetsbeskrivelsen langt på vei. Der ble det mørkt. Energibransjen. Ja. Jeg enig i virkelighetsbeskrivelsen, og det jo klart et land som har hatt så store muligheter innenfor olje og gass som Norge har hatt, så vil det også påvirke, og det kan vi både se på som en positiv og negativ ting. Vi har mye å ta ut av det, og måten vi har jobbet rundt det også, for der har det vært mye godt samarbeid mellom akademia og industri, som vi også kan benytte oss av de erfaringene inn i for eksempel dette området. Nå skal vi jo ha en full gjennomgang av virkemiddelapparatet. En ting å fylle på det med penger, men en annen ting hvordan det fungerer. Hvordan bruker vi de pengene på mest mulig effektiv og best mulig måte? Vi hørte jo at man tenkte større pengesekker til enkelt, i stedet for at det var så spredt utover. Det var jo det ene konklusjonen, og det andre var at det var for homogent. Ja, jeg hører jo 2 ting. Ikke sant? Det ene at vi trenger noe mer, men også at det må være individualisert og målrettet. Ikke sant? Og det betyr jo ikke at den pengesummen nødvendigvis innmari mye større. Det spørs jo på hvilket prosjekt du jobber opp mot. Og det tror jeg vi må jobbe med innenfor virkemiddelapparatet. Og så, som det også ble beskrevet her i panelet, så har det også vært en gjennomgang av måten vi løfter forskning inn i en innovasjonsprosess og inn i industrien. Der tror jeg vi har masse å gå på, og det hører vi ikke bare i dette feltet på næringsfeltet, men også på veldig mange andre felter. Ja, for det fikk jo klare utfordringer her nå. Altså, den ene, kanskje, det burde jo passe godt til deg, kommersialisering av forskning ut i samfunnet. Dette må jo være bra, altså det må jo være musikk i ørene for Venstre. Ja, definitivt altså. Definitivt. Og dette noe av det vi må få, som det sagt her, vi må bygge kulturer for det. Og de kulturene må bygges tillit mellom aktørene. Og jeg helt enig i at for eksempel petroleum og mye av energi- og prosessindustrisektoren, det veldig gode eksempel på sektorer der en har fått til det, og det gir helt fantastiske resultat for Norge. Så den måten å jobbe på må inn i miljøet. Det kan ikke bare gjøres med politiske vedtak. Altså vi kan backe det og legge til rette for det, men det jo et arbeid som må gjøres selv. Og så tror jeg, så må vi også ha på plass tydeligere og sterkere økonomiske insentiv. En ting midler til å få på plass, altså mer midler som treffer i den kritiske fasen når du skal bygge bedrifter. Vi må ha på plass, Venstre vi brenner for type opsjonsordninger, alt som ligger der av økonomiske stimuli som viktig for å bygge disse type bedrifter vi her snakker om. Og så en annen ting som jeg veldig opptatt av å få på plass, Venstre har tatt initiativ til på Stortinget, det dette med hvordan vi blir flinkere i Norge å tiltrekke oss utenlandske talent, utenlandske forskere, utenlandske kapital, som vi også nødt til å gjøre. Vi har vært litt for vant med at alle vil til Norge, for vi verdens rikeste og beste land, og så opplever vi plutselig at når vi skal slåss om de beste hauda for å utvikle nye næringer, så ikke verden så enkel. Hvordan ser det ut for dere i Arbeiderpartiet? Kommersialisering av forskningen og den? Nei, det jo et satsningsområde. Altså, hvis vi har tenkt å ha en grønn omstilling i Norge, så vi helt avhengig av å gjøre det, og vi må gjøre det på en bedre måte. Jeg selv fra Kongsberg, der jobber vi mye med samarbeidet mellom akademia, fagskolekompetanse og industrien. Og der det liksom, dette et område som vi liksom har kommet langt, men der også det sånn, vi ikke gode nok. Vi ikke gode nok. Og var også på besøk på Erlip i Forskningsparken her i Oslo, som et godt eksempel på en sånn type inkubator og en oppstartssted. Det som interessant der jo at det gir muligheten til å utvikle seg. Så det et godt eksempel på noe som fungerer ganske bra, og en av mine venner som har startet opp noe der, veldig interessant, han har hentet topp kompetanse fra Sveits inn i selskapet sitt, og det fordi at man har den infrastrukturen som gjør at det spennende å være med på det. Det tror jeg også må være en del av den videreutviklingen. Vil du si at det liksom innovasjonskontorene? Tenker du at, hva deres take på det? Nå har dere jo regjeringsmakt, så nå kan dere jo innføre
Sette av penger til det, for eksempel, i større grad? Altså jeg mener at vi bør bidra til at vi har steder der hvor man kan samles i fagmiljøer. Og det viser jo også rapporten, at det fungerer godt. Det tror jeg er en veldig god måte å jobbe på. Det trenger ikke nødvendigvis være fagmiljøer med folk som jobber med akkurat det samme. Men det å sitte i samme innovasjonsmiljø, være i samme situasjon som andre mennesker, det funker ofte ganske bra. Og det tror jeg også fungerer på det området her. Og det er jo noe vi bør bygge opp under i det videre, og som også vil være med på å løfte fra forskning til Ja, jeg er enig i det. Jeg tror ikke jeg er klar her og nå i dag å svare på om akkurat modellen med innovasjonskontoret nøyaktig den rette, for det er sikkert veldig sånn ulike meninger, men ideen og konseptet og måten å jobbe på, den må til. Og jeg tror den er viktig på alle nivåer, altså helt opp fra de store universitetene, men også utover i landet. Altså, det er jo det litt spesielle med livsvitenskapene, at de er jo til stades ute over hele landet, ikke sant? Og mange og de skal samarbeide tett med næringer på fiskeri og landbruk, så er ut på et nytterste nøgne, og du må skape disse strukturene også, sånn at de er med å utvikle hele landet. Det er veldig viktig. Men hva tenker dere? Altså et annet poeng som kom opp her er jo skaleringa. Og dette er jo ikke noe som bare liksom, skalering av forskningsideer og innovasjon er jo ikke alene. Vi kjenner det samme fra startups og skalere selskapene. Så dette er jo åpenbart en trend i Norge som har vist seg i mange ulike typer rapporter. Og så har vi i mange år vært liksom gründernasjon. Endelig ble vi det. Men liksom nå er problemet at det liksom, nå har det slått motsatt vei, at vi ikke klarer å skalere. Og det er klart at hvis vi skal ha en fastlandsindustri som skal ta over for noe, altså det er 200 000 arbeidsplasser vi mister, ikke sant, fram mot 2050, hvis vi liksom den utvidede olje- og gassektoren. Hva skal dere gjøre da? For dette er jo virkelig et politisk område, ikke sant? Dette er virkelig en sånn, her må vi sette retning. Even? Ja, og måten vi skal gjøre det på er jo å sikre at vi bruker virkemidlene våre på riktig måte, og at vi har risikoavlastning og tilbud om det på en sånn måte at man i de punktene der man har behov for det, så har man tilgang på det. Grønt industriløft viser jo veldig tydelig retning på det. Vi skal flytte på og benytte oss av 60 milliarder kroner i det løftet. Til 2025, det er veldig kortsiktig. Ja, det er kortsiktig. Det er jo, vi snakker jo her om 2050, så det utfordrer Jan Christian Westerberg om dagen. For vi har langtidsforskningsplan, altså til 2030, mens reelt sett så går nå grønt industriløft fram til 2025. Ja, du skal få lov å svare. Jeg kjenner jeg har blitt engasjert. Jeg synes jo det som er interessant når man er på Arendalsuka, er at noen ganger så får man kritikk for at vi skal vente til våren 2023 for å gjennomføre noe, og nå får jeg kritikk for at vi er for kortsiktige å jobbe frem til 2025. Det ligger litt i vår natur da, å være kritiske. Så det er jo interessant, men altså, det er jo ikke sånn at grønt industriløft og arbeidet rundt de tingene stopper i 2025, fordi at planen går frem til 2025. Jeg mener jo at vi har kjempedårlig tid når det kommer til grønt industriløft. Allerede i 2030 så har vi hvis vi ikke gjør noe, har vi kjempetrøbbel. Så at den er kortsiktig, ja, ok, men så må vi jobbe på... Kanskje det blir 6 milliarder etter det da, vi får se. Alfred, hva tenker du? Nei, altså, dette med skalering, det er klart, vi er vant til å snakke om, altså venstrepolitikere snakker mye om gründerskap og småbedrifter og alt, men gründerskap og småbedrifter er veldig mye forskjellig. Det er alt fra frisøren eller kaffebaren på hjørnet, som må ha gode vilkår for å starte opp, og det er fint. Men de bedriftene vi har snakket om, er jo en helt annen dynamikk i. Ikke sant? De skal gå for å være små til å bli kjempesvære i løpet av veldig kort tid. Da må du kunne tiltrekke deg folk, og du må tiltrekke deg kapital. Og det all den kapitalen kan ikke være offentlig, så det var sagt i panelet her også. Det er først og fremst hvordan greier vi å styre mer privat kapital inn mot startup. I Norge putter vi masse privat kapital i eiendom, som er trygt og godt, og for lite i startup-selskap. Og det handler om utforming av god skattepolitikk, for å rett og slett gjøre det lønnsomt å få mer privat kapital inn. Og så er en ting som kanskje er litt mer sånn skummelt å snakke om, men jeg tror vi må snakke om likevel, og hvordan du kan få flere utenlandske kapital inn i og investere i Norge og velge Norge som investeringsland. Altså her på Sørlandet, hvordan sikrer vi det inn i livsvitenskap og den biten av det? For at veldig mye går nå kanskje inn i mer sånn tradisjonell energi. Altså alt handler om industri i det offentlige ordskiftet. Men realiteten er jo at hva med handelsnæringen, hva med denne altså nye typer teknologier? Så hvordan kan dere som politikere... Jeg skjønner at det er et veldig stort spørsmål, da, men
Hvordan tenker dere rundt det, Even? Altså, først og fremst, det er veldig fint å ha en strategi for å innhente kapital fra utlandet og utenlandske investeringer i Norge. Men hvis vi ser på utviklingen innenfor eierskap i norsk industri, så er det jo en utvikling som går i retning av mer og mer utenlandsk eierskap. Så jeg mener jo det at det lønner seg, at det er interessant å bruke pengene sine på å investere i norsk industri og industriutvikling, fremfor å for eksempel bruke masse penger på å kjøpe bygårder i Oslo, tror jeg er også en viktig del av det. Og som vi må bidra til å få investeringene i den retningen. For det er jo dit vi må hvis vi skal klare å omstille Norge i den retningen vi ønsker. Da får du siste mulighet til å si noe nå, Alfred, for jeg vet at du må løpe. Og da skal vel begge to få slippe noe 5 på, tilfelle du også skal videre, Even. Men det er et ekstremt viktig spørsmål, det du sier. At vi snakker nå kolossalt mye om energibransjen, industri, altså industri i litt snevrere forstand i den offentlige politiske debatten. Og det er jo mye fordi at det handler om hvor skal vi flytte all kompetanse innenfor olje og sånn direkte over dit, hvordan skal vi løse energiproblemer. Og det er viktig, og det må vi gjøre. Men i det nye Nærings-Norge etter oljen, der kommer disse næringene og de tjenesteytende næringene til å være mye viktigere. Både fordi vi må ha mer diversitet, og fordi at disse næringene er faktisk kan være ganske stor lønnsomhet i. Oljenæringen er hyperlønnsom for Norge. Vi er avhengig av å få opp nye store næringer som det også er god lønnsomhet i, og det kan det være i livsvitenskapsnæringene og helse og alt. Så det er vårt ansvar. Vi må ta disse næringene like mye på alvor som del av de store fremtidsnæringene, som vindkraft og CCS og alt som vi liker å snakke om på Arendalsuka ellers. Det høres ut som det er ganske stor enighet her oppe, så det er jo bra. Vi gir dem en god applaus for at dere kom. Vi snakkes. Ja. Da er det vel å hente dere opp igjen for en kort kommentar før vi skal runde av arrangementet, for å høre hva dere sier til dette. Så hvis dere kommer opp en kort tur igjen, så får dere anledning til det, og så... Ja. Jeg tenker vi tar bare liksom en runde på hver, og så runder vi av altså da får vi Trygve ordet tilbake da, fra meg, men jeg tenker at vi fikk jo en liten runde der i hvert fall. Vi kan jo kanskje bare begynne fra høyre og til venstre. Ja. Nei, det er interessant å høre, og det er liksom veldig stort spenn i hva vi diskuterer, fra alt fra liksom overordnet næringspolitikk, som med utgangspunkt i på en måte denne rapporten, eller de rapportene og arbeidet som gjøres i digitalt liv, med unge forskerkarrierer, med å få forskningsprosjektene til å kunne fungere og skape verdier. Og det er vel også noe med at de forskerne som dere utdanner i digitalt liv også skal være i stand til å kunne adressere noen av de samfunnsmessige perspektivene som kommer opp her, da, og se sitt eget virke litt i den større sammenhengen. Ja, jeg har tatt med meg noen ting fra denne debatten. Punkt 1, det er forståelse hos politikerne at denne livsvitenskapsnæringen, bioteknologinæringene, inklusive helse, er viktig for Norge. Det er høyproduktive, kompetansedrevne næringer som Norge trenger, med et stort eksportpotensial. Det andre som jeg har tatt med meg som er viktig, er at det er litt vanskelig å ta stilling til alle disse forslagene som kommer, om de er lure eller ikke. Men det var et viktig signal. Det er gode virkemidler. Disse virkemidlene skal treffe, og de skal utløse mer aktivitet og utløse mer kapital. Og da må man forstå verdikjeden, og det var det også en signal om at det er en vilje nå til å skjønne verdikjeden fra forskning til produksjon og eksport, som denne verdikjeden handler om for å få innovasjon og verdiskaping. Den vil man gå inn i og se i, og så se at man finner treffende virkemidler. Og det er kjempegode nyheter. Jeg tenker jo at det er jo sikkert ikke lett å være politiker i dag. Det er jo blitt mer sammensatt og mer komplisert enn det noen gang har vært før. Men da er det jo så viktig at vi klarer å få fram våre budskap, om det er fra oss i UN Global Compact, eller om det er fra forskermiljøene, eller hvor det måtte være. Så det er jo flott at de har anledning til å fortsatt være her og høre på dere.
Ja, jeg tar med meg positivt at man virkelig ser verdien av forskning. Jeg er sikker på det er enda mer enn de 5000 ideene som ligger der ute og koker og egentlig kunne kommet ut. Det er veldig positivt. Og så ble jeg litt urolig når jeg hører at det skal settes i gang en virkemiddelgjennomgang. Vi har analysert disse prosessene opp og ned og bak og frem. Nå må vi fra ord til handling. 2025 rett rundt hjørnet. Vi må virkelig komme i gang nå. Så ta den kunnskapen og det vi har fra både kompetanseprosjektene. Vi har aldri gjort en så stor kartlegging av prosessen for kommersialisering av forskning. Vi har masse å komme med derfra. Det har man også fra Digitalt Liv. Så ta med dere dette, så skal vi virkelig skynde oss å bli gode. Ja, så det vel virkemiddelapparat igjen noen ganger. Det vel allerede gjort, så jeg var litt usikker på om det kommer en ny igjen. Så de har satt i gang en ny. Har de satt i gang en ny? Det er håp i den. Jeg får høre. Nei, fordi jeg tror det som ligger nå, det er sånn at vi må akseptere at noen ganger blir det bestemt hvilke områder man skal jobbe på politisk. Det andre som vi kjemper veldig for, det er at det er potensial, og for å si det helsenæringen i Forskningsrådets næringsrettede database er blant de aller største nå, 4 på topp. Så det betyr det er masse potensial, og det er mitt poeng, at der vi sammen med Investinor og Innovasjon Norge og fra EU-prosjekter ser potensial, der må vi ha frihet innenfor den virkemiddelbruken til å legge pengene der de har størst forskjell. Vi må ikke flise opp i 275 ordninger, og det er en del av det Vestre sier nå. Større, bredere programmer, og når vi legger 25-30 millioner hender på disse kloke folkene nå, så er det jo nettopp, de vet hvor skoen trykker. Nå har de et eksperiment, og det er kanskje sånn vi skal jobbe mer med virkemidlene fremover, at aktørene mer innenfor et prosjekt må legge pengene der de skal, i stedet for at vi skal ha en ordning for hver eneste ting. Og det ligger i den nye virkemidlet. Det svarer jo i så fall på den ene utfordringen her med størrelse da, kanskje. Helt til slutt. Og det liker med det som Anne Kjersti er inne på, fordi at vi har et kjempefortrinn i Norge, vi har tillitsmodellen. Den vet best hvor skoen trykker. Det sies her at one size does not fit all. Det er helt riktig. Noen prosjekter burde vi stoppet lenge før, selv om vi har midler ut prosjektet. Andre burde vi hatt litt mer penger, så hadde vi kommet veldig mye lenger. Så virkelig det at vi får tillit, vi som sitter i innovasjonsselskapen, til å gjøre disse vurderingene, ikke ende opp med å rapportere oss i hjel og skulle søk stopp, men at vi får litt handlingsrom. Da må det være veldig kort, altså, for ellers så åpner vi en ny diskusjon her. Men jeg skal bare avslutte med en ting, fordi at vi har vært med i denne diskusjonen i mange år og bygd dette økosystemet over år. Og det har skjedd også veldig mye, sånn at nå har man gode eksempler, vi har fullstendige verdikjeder, vi har infrastruktur som vi kan høste erfaring fra, vi har masse rapporter, sånn at tida for handling, den er nå, for de kan bygge på de verdikjedene og de eksemplene. Vi har samhandlingsconnect, vi har samhandlingseksempler, og industrien vil være med å bidra. Tida for handling er nå, det hørtes jo veldig bra ut. Jeg tror vi skal avslutte med det og gi dem en applaus igjen da. Så skal du opp og takke for nå, ikke sant? Ja. Skal jeg bruke den der, ja? Det kan jeg gjøre. Ja, jeg skal være veldig kort, fordi at vi har jo allerede egentlig hatt en veldig fin oppsummering av panelet her. Vi startet jo her med en innledning om at vi har gjort et dypdykk og skaffet oss masse kunnskap om innovasjon. Det er svært viktig for oss å presisere at vi har veldig mye mer å lære når det gjelder innovasjon, og det var også litt av poenget vårt med å ha denne debatten, og også ha politikerne til stede. Og allerede nå så har jeg tatt meg notater på ting som har vært veldig gode og kloke innspill for oss å ta med oss videre. Vi blir aldri utlært i det her. Den felles forståelsen for at det er et stort potensial for å få til mer innovasjon knyttet til bioteknologi, den er liksom solid forankret, som var sagt av flere her, og det er vi veldig enige i, så det gjenspeiler jo viktigheten av det vi gjør, og også som politikerne sa, timinga er nå. Vi har, det her er kjent, vi har hatt litt av sovepute i Norge, men den har vi brukt godt med olje og gass, og vi vet at nå må vi inn på andre arenaer. Og i forbindelse med bioøkonomi og det grønne skiftet så vil jo bioteknologi være en viktig løsning på det her. Når det gjelder å få mer innovasjon ut fra akademia, så er jo det ganske stort og svært. Akademia rommer veldig mye, og mange sektorer og felt har ikke noen store problemer. Det er mye innovasjon. For oss har det vært viktig at det vi snakker om er bioteknologi. For som Arnoldo startet med, den har noen spesielle utfordringer knyttet til utviklingskostnader, tid, penger, kompetanse, insentiver, kultur og så videre. Så for oss har det vært viktig at det er bioteknologi som har vært vårt dypdykk har handlet om da.
Du sa noe viktig. Akademia må tydeliggjøre sin rolle knyttet til innovasjon, og jeg føler at den er i ferd med å tydeliggjøres nå. At den gjør det. Og det der er jeg helt enig i, at den må tydeliggjøres. Så er det også, som ble sagt her, innovasjon er mer enn bare kommersialisering. Det er viktig at innovasjon foregår samfunnsansvarlig, at det er innovasjon som faktisk gagner samfunnet. Og dette er en veldig viktig del av all innovasjonsarbeid vi gjør i senteret, samfunnsansvarlig innovasjon. Og bioteknologi er jo en teknologi i veldig rask utvikling, og man snakker ofte om moderne bioteknologi, hvor genteknologi er en del av det, som har helt spesielle utfordringer knyttet til egne lovverk og reguleringer, som gjør at bioteknologien er knyttet til etikk, samfunnsansvar, bærekraft og så videre, som er en viktig del av også det arbeidet vi gjør. Og mye av kommersialiseringen man ser for seg i fremtiden er jo knyttet til genteknologi. Så her er det mye spennende å ta tak i. Så jeg tror jeg skal gi meg der. Jeg takker dere i panelet. Jeg takker Kim for en excellent leding, og for innlederne, og ikke minst dere som har vært her og også sett oss på stream for å følge oss. Så tusen takk for oss.